Velkommen til Idium, Norges største leverandør av nettsider. Vi gjør det enkelt for deg å lykkes på nett. Trenger du noen enkle nettsider? Ønsker du en sofistikert måte å kommunisere med kundene dine på? Vi opptatt av at du har en nettside som ser lekker ut, og som enkel og morsom å redigere. Derfor leverer Idium Norges mest brukervennlige nettsideløsning. Med våre løsninger kan du redigere innholdet direkte i sidene dine, slik at du hele tiden ser hvordan siden vil se ut for brukerne. Du kan knytte sidene opp mot populære sosiale medier som Facebook, YouTube, Twitter, og du kan enkelt optimalisere nettsidene for søkemotorsynlighet, og du kan også utvide med nettbutikk. Alt med de samme enkle redigeringsmulighetene. Vi vil at du skal lykkes på nett. Derfor tar vi godt vare på deg med blant annet kurs og fri support. Kontakt oss nå, så finner vi en løsning som passer for deg.